Som de fleste andre bruker jeg ganske mye tid på å se på videoer av katter og hunder på internett. De tingene som fremstår som ubetydelige distraksjoner på nettet, samlet sett, så utgjør de faktisk noe av det viktigste som vi gjør på internett. Jeg har forsket på hvorfor er vi så opptatt av søte dyr? Hvorfor bruker vi så mye tid på katter og hunder på internett? Og det jeg har funnet ut er at det handler om evolusjon. Grunnen til at vi bruker så mye tid på å se på katter og hunder på internett er faktisk det at dette her er viktige sider ved det å være menneske i dag. Og det er noe av det som gjør oss grunnleggende til menneske. Søthet, søte trekk, store øyne, små labber, søt oppførsel, hjelpeløshet, behov for omsorg. Disse tingene her er noe av det som har vært avgjørende for at vi som menneske har blitt som vi har blitt. Og derfor kan vi si at søthet er noe av det som gjør oss til dem vi er i dag. Så når du ser på en søt katt eller en søt hund, så er det kanskje fordi at du er snill, og det er i hvert fall et tegn på at mennesket som art er empatisk.